ha kos! Jag vill ha kos, ja. Vaska först, äckelt! Ja, då går jag och vaskar med. Ska du ha lite vann, gutt, med? Grejt då! Vad var det den där då? Ja, jag kan ta nytt vann till dig, hvis du trenger det. Okej då! Här, gutt med. Det smakte bæsj, nå jeg sulten! Jeg vil ha mat! Hva her? Hva søler dette her for noe? Brødskive med møkk! Prøver du å forgifte meg, eller? Nå må jeg på jobb, ja. Tante Karin kommer om et par minutter. Så får bare være her imens. Du får ikke gå! Nei, Kåre, jeg må virkelig dra ned. Skal jeg jobbe intervju, skjønner du? Ha det! Mamma! Ikke dra! Kåre! Tante Kåre, kom igjen! Ha det, Kåre! Ha det! Tante Kåre, kom inn! Kom inn! Hei! Nei! Mamma! Du er så sabla kjedelig. Du bare sitter og løser kryssord hele dagen. Ja. Visste du ikke at jeg hadde bursdag i dag en gang? Bursdag? Ja, sjekk kalenderen. Ja. 15, ja. Ja, det er vel noe bursdag, du. Jeg vet, og moren min glemte meg og alt. Da går jeg og lager min egen kake, siden ingen andre bryr seg om meg. Og dæven, jeg må bakke kake. Hei og velkommen til Tantes kokkekurs for å lage en skikkelig bra bursdagskake til, ja, hvem som helst. Her er alle ingrediensene. Du trenger original Idun pølsesennep. Iste med bringebær og limonade. Liten mild skaviar. Kikkoman sojasaus. Kremfløte fra kumeieriene. Og brunost. Du starter med å ta klasje sennep der. Og så kikkoman. Og så tar du kaviar! Vi tar ikke kaviar! Vi tar iste! Vi tar en dash med kremfløte fra kumeieriene! Og søren ikke opp den heller! Men så, hemmelig ingrediensen. Brunost. Hvis du vil ha den søte smaken, så må du ta en slice med brunost. Voilà! Brunost à la soya. Og nå skal vi imponere Kjartan. Kjartan? Kjartan? Oi da. Voilà! Bon appetit! Hei. Du har laget kake til deg, da. Hva er det? Tantes hjemlagde brownies. Ok, la oss smake da. Det lukter ikke så godt. Jeg er nervøs. Liker han det? Hvor er det så bra? Oi, skal jeg gå og hente noe skylle med? Ja. Smakte det så vondt? Ja. Kjøp den. Takk. La meg smake på dette her, da. Kan du åpne
bursdagstrømpa mi. Nei, der borte. Nei, ikke enda. Du må vente til bursdagen din. Men det er jo bursdagen min! Jo, men senere da. Ja, men! Jeg vil jobbe nå! Ok, da. Du kan få åpne. Jeg vet du har gledet deg. Ja! Jeg kan sette når jeg skal åpne sammen, kanskje. Ja! Og starter vi? Er du klar? Jeg er klar. En brukt sokk! Er ikke det nyttig? Ok. Da har du liksom flere sokker, da. Ja, så tenkte jeg når det går litt opp i året, og... Ja, så tenkte jeg at, ja, når krisene kommer, ikke sant? Da... Fint å ha, ikke sant? Ja, kjekt å ha. Se! Litt tilbake til 80-tallet, ikke sant? Mamma Mia-plate, det er jo... Det er jo... Svart, vet du. Ja. Tannkremen, den er aldri dum, vet du. Fint for fine tenner, og ja, det er jo strålende, ikke sant? Og nå kommer det du har ventet på. Se, en egen penn! Kjartan, er ikke det bra? Jo, vet du det. Ja. Ah, skrutrekkeren. Hvis du skal bli snekker, så har du i hvert fall en start, tenker jeg. Ja. Nå har jeg en jo. Ja, der er det nå, vet du. En egyptisk mumie, ikke sant? Til å minnes de gamle. Nå er det en stor ting her. Ja, den er... Ah, se på pepperbørsa, da! Ja, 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 ordentlig, ordentlig vare, altså. Det er ikke noe billig. Nå må du være fornøyd, altså. Så kjenner jeg en liten ting her. Er det en liten ting, ja? Ja, en fyrstikker! Ja, det er... Ja, er du fornøyd, eller? Nei. Morsom, du. Så klart du er fornøyd. Se på de gamene du har fått her, ja. Her har blant annet sokk, og skrutrekker, og tannkrem, og pepper. Strålende, vet du. Men det er en ting som du har glemt å se der, altså. Ja, mamma har speisa. Jeg kjenner den. Ja. Betta-suppe fra Tora, vet du! Med poteterter og byggryn. Ja, tenkte du var sulten, ja. Jeg liker jo ingen av delene. Nei. Men du kan peppre litt, vet du. Peppre? Ja. Ja. Fornøyd, eller? Ja. Ja. Ha det, Kjartan. Jeg må gå. Ha det. Ha det. Så kommer mamma igjennom om 20 minutter, cirka. Ha det! Ha det! Jeg skal ta hevn, og den hevnen blir søt.